blir bare attacket sånn plutselig. Dun, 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 dun. Boom. Out. Away. Fly. Det var vel ikke mer her. Her er noe. I see it. Nei, det var ingenting. Og jeg hadde bare dott ned uansett. Hvor skal jeg videre? Jo, jeg skal gjerne bruke keyen min. Under her en plass, sikkert. Ha det vekk. Ha det vekk! Hva er denne til? Au. Ingenting, tror jeg. Nei vel. Det må bare være sånn. Hvor skal jeg bruke keyen min? Det fatter jeg ikke. Jeg fatter det ikke. Key. Ja, boka. Les bok. Ok. Go down the ladder. Travel to Christmas Town, find an... ja, nå er det toen vel. Travel to the ice spikes and find kill Jack Frost. Yes, he is possible to kill. Det vil vel si at han er skikkelig vanskelig å ta. Som betyr at det leker sikkert sånn skikkelig hos meg. Men hvor er den der frostplassen? Inn i denne bygningen. Inn. Hvor inni? Au. Det krelte litt grann for mye, synes jeg. Hei, ikke bare ta meg. Dette er frekt gjort. Skal jeg bruke keyen min her? Nei. For de har så rar lyd. På siden av meg. Altså er det bare meg da. Det var absolutt ingenting. Hvor skal jeg bruke keyen min? Gå vekk. Æsj. Push. Nei, jeg har ikke bare piler. Ok da. Jeg går her opp. Jeg må bare ta og springe. Spring! Det er helt umulig å komme gjennom her. Jeg mener helt umulig når jeg sier helt umulig. Ok. Vi går inn her. Bank. Det er ingen her. Men hva skal jeg gjøre nå? Jeg har jo key. I have a key. Jeg fatter ikke. Helt. Ok, bare spring. Ups. Bank, Petter, jeg er hjemme. Hvor er Petter? Er Petter død?
Han er død!